Han gidder å bade, eller? Bade? Bare gå til hensten. Det er rett ut her, men det er ikke noe hjertelig. Det er bedre å få litt sånn press på munnen, ja, for å få den fra siden. Det er over 20. Har du 20, tenker jeg? Ja. 20. Nei, jeg er det. Jo. Ja, se på den da. Han var jævla tung å dra opp. Ja, nå har følge kanskje. Den er jævlig tynn. Gratulerer. Ja, satt den riktig sånn, du? Ja, han satt riktig. Er han godkjent? Ja, han er godkjent. Han var veldig bra, vet du. Nei, det gjør ikke noe. Skal vi... Skal du bite av... Kan du bite av snøret, og så tar vi bæremet opp her? Jeg? Ja, jeg vil bare bite av. Og så kan jeg få flua. Ja, den har laget det. Sånn. Det gjorde vi. Todek. Fy faen. Er du sliten av den? Nei, jeg er ikke sliten av. Det var tung å dra opp. Se på den siden. Ja. Faen, det var jævla tungt. Og så ble jeg blaut. Så holdt jeg på å snuble. Ok, hvor skal vi gå, Nikolai? Her må vi til vekta. Da skal vi til vekta. Vekta.